Og her med gutta boys. Det er noen tog som kommer oppi der. Vi kjører litt utenfor Langefond, men det er litt vindpakka. Men greia vår, ikke sant? Ja, vi er fornøyde. Det blir skikjøring dette her. Så dette går fint. Så dette går bra. Her kommer gutta! Ja! Juhu!